Hallo folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Escape Dead Island. Jeg vet ikke helt hva som skjedde i forrige del, fordi det kan hende jeg har skippet litt, fordi jeg kom inn i et rom hvor det var en dweller som fucka meg opp så inn i gleden at jeg ble jævlig irritert, så jeg valgte å ikke da prøve å drepe han, for jeg fikk ikke snikt meg rundt den, for han drev bare patrullert ut til samme stedet. Så jeg bare sneik meg forbi den, rett og slett. Så nå, det har ikke skjedd så mye. Jeg bare stakk forbi de, trykte på en knapp, en dør åpnet seg, og her er vi da. Så fikk vi se en jævlig støgg haj og sånt nå, men nå drar vi den spaken her, så får vi se hva som skjer. Jeg håper egentlig bare at jeg kommer til helse ikke ut herfra snart. Det er egentlig det jeg vil, what the fuck? Ok, jeg er ikke helt sikker på hva som skjer da. Har jeg en drøm igjen nå, eller? Eller hva noe enn det jeg kan kalles? What the fuck? Ok. Oi. Åh, shit. Åh, nei. Ja, det her må jo være et mareritt. Eller er det sånn spillet slutter? Det hadde vært litt trist. Ok, nå kan vi endelig gå. Ok, kan vi komme oss til helsike ut derfra nå? Ja, nå har jeg faktisk lyst til å se Devon og Linda igjen. Vi sier litt hvor lenge jeg har vært her nye. Og så er det å velge igjen da. Skal jeg høyre eller venstre da? Skal venstre den gangen der? Oi, han har ikke noe hue, nei. Det er koselig. Som er her inne da. Åh, jævlig fett rom da. Dette er fader meg et fett rom. Holy shit. Damn. Den der PC, den kan vi ikke se. Kunne vist ikke se hva som skjedde på. Tenk å ha hatt et sånt rom, da. Det må vært litt skummelt, da, hvis det plutselig kommer en haj svømmende forbi, da. Det er nok ikke bare. Ok. Helse ikke hvor lenge er det igjen av den jævla hula her. Oi, og du skal komme opp, ja. Targetet er feil fyr, da. Det er bra jobba, Cliff. Det går bra. Nå har kjøkene kommet hjem til Roost. Denne morgen, noen PGO-appointed researcher decided to begin an unscheduled, unauthorized human trial of the nanoscale protein factory, HKEA. The subject went into a type of agitated shock and was soon uncontrollable. Frankly, it was sickening. I want them to stop this line of inquiry immediately. This was never what I had in mind when I started this lab. Oh my God. I've got a TV eye on you. Da blir det av kaffekoppen. Lifeblood. Ok, er det noe annet jeg kan ta bildet her, eller? Det ser dårlig ut. Ja, men altså. Linda og Devon har ikke pratet med meg på lenge, eller på... Det er kanskje ikke noe dekning her nede. Jeg synes jeg hørte en zombie. Au! No! Ha det bra. Fuck det, ass. Skal jeg få litt cheap shots her, tror jeg. Å, fitte. Kan ikke treffe meg. Skyt av deg, pikken. Jeg trenger de cheap shots, da. Hvis ikke, så har jeg ikke sjans. Det må jo være noe bra siden han var her inne. Ikke sant? Et eller annet. Hagle. Det er masse shotgun ammo, men det er liksom ikke shotgun! For faen. Blir aldri lei av å ta bilder av de kastene, tydeligvis.
faen, ass. Kommer du ut og våkne? Håper jeg i hvert fall ikke. Damn. Ja, vi er definitivt under vann. Så er det masse leiligheter der nede, liksom. Eller rom, i hvert fall. Og der var det enda en splitter. Kommer du ut og våkne opp, eller? Jeg har på følelsen at du kommer til å våkne opp. I just got the feeling. Hvis vi lukker en dør her nå. Det hadde vært det smarteste. Er det en Screecher? Det tror jeg det er. Bare det ikke er en dweller her nede, så er jeg fornøyd. Tror vi kan klare å ta han spitteren stealthy. Screecheren så det ikke heller, det er veldig bra. Ok, da må vi begynne å begi veien ned der. Hvis vi klarer å gjøre det her stealthy, så hadde det vært veldig kult. Så ikke så kommer mange zombier til å våkne opp her. Ah, fuck. Eller er det en sånn hoppedud? Det er en hoppedud, det tror jeg. Nei, du så meg ikke. You didn't see me. Yes. Ok, jeg tror vi klarte det. Men det er det som er greia, at hvis jeg setter på den driten der, så kommer jo de, i hvert fall han, til å våkne. Det er jeg ganske sikker på. Jeg lot jeg kunne prate, så da... Hva? Du kan ikke være her! Dette er min private laboratorium! Jeg bryr ikke at Emery sendte deg. Dette er min firm, og jeg refuser å kooperere med en bunch of thugs like... Hva? Ok. Faen, fikk ikke lov til å si mer, tydeligvis. Fader, er vi på veien, folkens? Hva er det som skjer? Jeg har gått helt feil vei, men det er jo en... Er det her liksom ringt til slutten av spillet? Har jeg skippet en del av spillet, liksom? Åh, nei, for faen. Min verste fiende. Min fuckings verste fiende. Fiende, ikke fiende. Ok, du våger ikke å komme den veien her. Kommer du å komme den veien, vet du? Vent, er det faen meg to av de, eller? Fitte! Kan du løpe, eller? Jeg kommer til deg igjen, vet du. Det er umulig. Det er så jævlig bullshit. Så fort du blir sett av de, så er du dev, liksom. Det er ikke noe du kan gjøre med det. Du prøver å løpe, men det er liksom... Det er ikke mulig. Selv om jeg hadde dodget som faen, så hadde jeg ikke kommet meg unna der, liksom. Nå står du der, ja. Og du kommer rett mot meg, ja, ja, det er supert. Og vent da, hvis jeg får deg bort hit. Skal vi gjøre litt cheap shots her, vet du. Rassel. Nei, kom hit. Kom tilbake. Au, du skal ikke treffe meg da. Bitch. Faen meg det du får, ass. Jævla rassøl. Vent da. Må ha et par til. Forbanna rassøl, take that, you stupid son of a bitch! Bitch! Værst at jeg tror det er en T, skjønner du? Åh, det var deilig å få teabaggen litt, ass. De duellerne har drept meg så inn i granskeven mye at det er helt... Det er til å le, rett og slett. Ja.
Altså, er det to stykker til borti der? Det er det, vet du. Hvordan i helvete? To stykker, liksom. Nei, det er ikke noe vits å prøve å ta de stealthene. Vet du hva? Bare kom, hvis dere kommer opp hit. Det er virkelig satt pris på det. Ja da, kom opp begge to. Løp, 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 løp. Au. Kom deg under der. Sorry, ass, men jeg kan ikke gjøre det her. Jeg har ikke... Null, det er null sjans for at jeg skulle klart å tatt begge de to stealth. Det kan jeg si dere nå, at det er null sjans. De tar tre slag på meg, så er jeg dev, liksom. Pluss at når de først tar deg, så tar de deg, altså. Da er det ikke noe å komme seg unna for. Det klarer du ikke. Det der skjønte jeg at det der måtte jeg... Det der måtte jeg... Gjør litt feigt. Og jeg bryr meg ikke. De måtte bare deve sånn, ass. Ta heldigvis ikke så mange skudd med assault rifle, da, til å drepe de. Det er noe bra. Hva faen er vi skal nå? Kan ikke gå gjennom den døra. Vi kom der oppe fra. Det er fordi de droppet ikke noe kort eller noe de. Jeg trodde det var her. Vent, jeg må skru på strømmen. Kanskje den går... Den går opp der. Ok. Jeg må skru på strømmen til døra. Er det en sånn... Nei. Jeg trodde det var en sånn dør du måtte... trekke fra hverandre, åtte jeg på siden, men det var det ikke. Det er en sånn dør. Du bare trekker på en knapp, og så åpner den seg. Trim salabim. Holy crap. Hvorfor endrer musikken seg nå? Er det bossen eller noe sånt nå, eller? Siden jeg får så jævlig mye ammo og... Jeg har på følelsen at det kommer til å skje noe her, ass. Ok, jeg liker ikke det her, ass. Jeg er nervøs. Facility and am preparing to leave this island. My work is obviously no longer safe, and I cannot even trust my own son anymore. They have no sense of ethics, and I believe there may be even more sinister motives at work. I informed Chase, Mr. Barrister, that his life may be in danger, and that he should get himself and his family, especially his young son Kevin, back to California as soon as possible. Okay. Kan jeg ta bilder av noe av det her nå? Se ikke ut til det. Ok, da får vi bare trykke, så får vi se hva som skjer. Å nei. Å nei. Det her kommer ikke til å være noe bra. Kanskje det er 50 dwellers? What the fuck? Hva fuck er det her for noe? Jeg har på følelsen at jeg må slåss mot noe jævla drit her, altså. Oh, what the fuck? Skal vi sette oss i den, eller?
Ok, jeg trykte på knappen. Oh, what the fuck? Og nå drømmer vi igjen. Ja, supert. Eller gjør vi det? Og så kommer de opp derfra, ja. Oh, fuck me. Nei, hva? Han sprengte? What the fuck? Ja, skal vi inn i den, eller hvor er det vi skal? Oh shit, det blir elektrokuta jo. Oh, fuck me. Oh, fuck me. Au. Oh, jævlig, så kommer den hoppefitte også, da. Oh, shit, jeg bomma, da. Oh, det kommer enda en, ja. Oh, fuck me! Fuck! Au, nei! Oh. Au, wow. Ja. What the fuck er det som skjer, folkens? Ja, men jeg tror vi må avslutte denne delen her. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så legg igjen en like, det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video. Ha det bra!